Fortell nå, ikke hold oss på pinebenken. Jeg har nett drepet Arfjes. Arfjes er død, Hoggorm drap han. Hoggorm har drepet Arfjes. Den fæle blåreven var død, og det gleder alle oss dyra i hjorteparken. Selv om rev og jeg sørgde over at sonen vår Vågal var død. Vil du fremlesa søte oss til make? Da skal ikke jeg stå i vege for dykk lenger. Kanskje vil foreningen mellom dykk bringe fred til begge familiene og gi oss alle en ny start. Ah, endelig er det vår. Det kommer til å bli en vakker dag. Åh, hør her. Leif for at jeg uroer deg, Kvitjord. Gift. Ja, visst. Nei. Nei. Jeg må fortelle rev. Du store vare. Du store min. Skadet du deg? Det er Kvitjord i vatten. Ikke vær redd, jeg er en ven. Ja, jeg så alt sammen, rett ned at du. Er du i livet? Hva kan jeg gjøre for å hjelpe deg? Hallo? Du er en grevling? Ja, jeg har alltid vært det. Kan du flakse og røre deg skikkelig? Jeg må fortelle rev. Rev? Mener du den navngjetne rev som kommer fra dyreskogen, der alle dyre har laget en eid som verner om deg? Ja, det er oss. Jeg er Skugge. Jeg kjente son til rev, Vågal. Han var en av dykk. Vågal, ja. Stakkars Vågal. Vi kan kanskje snakkes senere, men nå må jeg finne rev. Farvel, fjørkledde ven. Jeg har mange venner, slimete venner, venner med skal, venner som bjeffer og venner som pip. Men jeg kom til å tenke på at jeg har ingen grevlingven. Jeg vil være venn din. Det var kjekt. Jeg visste med det samme jeg så deg. Hun er snill, tenkte jeg. Kom, kom, se hva jeg fant. Se på det. Se på det. Hvem er jeg? Bølla. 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 Og glem det ikke. Glemme hva? Bøll? Bølla. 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 Og glem det ikke. Geralt, kom. Så hva jeg fann. Hei, jeg så han først. Hvem er jeg? Bølla. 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 Den gutter, selveste Kvitjort, steindø. For en lykke for oss, eh? Hvorfor kom vi hit, Bengel? Vi kom. Det er jo lett. Vi kom for å ta makten over Hjorteparken. Riktig. Finn sitt område var Hjorteparken. Det var hans sitt område. Han, det
der. Og nå er en stein død. Så hva kan stoppe oss i å gjøre dette til vårt område fra nå av? Og hvem kan stoppe oss? Hvem er jeg? Bølle-lølle! Fin dag for kappløpsbrett. Liten vitsi. Jeg vinner alltid. Jeg vet at du alltid vinner, men jeg kjenner meg spesielt rask i dag. Til gulltårnbuska. Tilbake igjen. Beinflyg. Kom igjen, modig! Han slår aldri den haren. Jo, det greier han. Han er sånn, men ikke sant? Kom igjen, modig! En gang var jeg den raskeste reven av de alle. Men nå er jeg av alle rever i hele hjorteparken den seneste. Var det ikke for deg, rev? Vil ikke være den eneste levende rødrev til hjorteparken som kunne kappspringe med en hare? Og tenk bare på alle de andre dyra. Hver gang farer har trua, har du reddet oss. Kom igjen! Kom igjen! Hurra! Hurra! Ja! Du har sikkert rett, Tispe. Ja. Etter alle de vansker vi har hatt tidligere, er denne våren full av håp og nytt liv. Dette blir det beste og lykkeligste året i livet vårt. Men jeg skulle ønske det var jeg som sprang der ned. Han vinn! Kom igjen, sprett! Hurra! Kom igjen, modig! Du er prakt. Full 144, du er prakt, full 145, du... Om du ikke er møll, så... Er det noe jeg har sagt? Tulling! Noe jeg har gjort? Tulling, tulling, tulling! Noe jeg ikke har gjort? Kom igjen, modig! Hurra, hurra! Hurra! Kom igjen, modig! Jeg skulle ønske jeg aldri hadde møtt deg. Hva skulle jeg med en make, egentlig? Se hva du har gjort med meg! Hurra! Ja! Oh, hei, hei! Jeg vann igjen! Jeg er raskest! Dumme røyskatt! Jeg kunne ha vunnet! For først har vunnet! Røyskatt, er du i orden? Snakk til meg, røyskatt. Røyskatt, for ei plage du er. Gratulerer, sprett. Godt gjort, modig. Bedre lykke neste gang. Jeg vil ha vunnet. Røyskatt. Alle de rever er like. Oi. Og du, jeg får skylda for alt. Ikke sant, tøyskatt? Du hadde vel trodd at jeg fikk litt sympati, litt omtanke? Særlig i min tilstand. Tilstand? Tilstand? Røyskatt, er du... Hun er... Gratulerer, røyskatt. Hold deg fast, folkens. Det vil si flere røyskatter. Du er da. Det er slett ikke noe å le av. Tilstand? Ikke... nei! Jeg skal ha røyskatter! Du er praktfull! Gå vekk! Oi! Oi! Rev, Tispe, jeg kom så fort jeg kunne. Hva er det som står på, plystre? Det gjelder kvitjort. Han er død. Nei.
Han drakk vatten i bekken. Forgiftet, tror jeg. Han bare fall død om. Å, nei! Han var en god venn av oss alle. Vergjern vår. Ugle, det gjelder kvit hjort. Han... Du trenger ikke fortelle meg. Jeg har sett det selv. Skammelig, selvsagt. Men jeg ønsker å vite hva for en hjort skal nå bli leieren vår. Ugle har et poeng. Den største hjorten i flokken er en riktig slåsskjempe. Grabb, heter han. Han vil ikke være noe slik kvit hjort gjorde. Grabb? Han kjenner jeg. Ja, han er en naturlig arvtaker. Han er fel. Herjer rundt og er alltid i dårlig humør. Vel, rev, hva har du tenkt å gjøre med det? Jeg krever å få vite det. Alle var trygge da Kvitgjort var ansvarlig for parken. Og nå vil alle bli trampet ihjel av et beist. Jeg vil at noen skal være noe med meg. Kom igjen, selskap. Få han til å gjøre noe med det. Hallo, rev. Røyskatt, slutt å være så toskete. Når alt kommer til alt, er det ikke sikkert at denne sinte hjorten vil ta plassen etter Kvitgjort. Du lager alltid slikt leven. Du hadde også laget leven dersom hadde unger å tenke på. Jeg kan fortelle deg at jeg skal ha små. Du store, det vil si flere røyskatter. Dobbelt så mye skrik og skrål. Du er ikke lite frekk. Sitter opp alltid nedlatende. Krenker mine små trasje at jeg ikke er født ennå. Jeg hadde så nær sagt... Du kan si hva du vil, men du har ingen make, har du? Sjå! Jeg har en make. En stor, sterk og modig røyskatt. Han er praktfull! Hun elsker meg. Jeg er praktfull, og hun elsker meg. Og alle andre har en make. Jeg vet at jeg har. Alle foruten... deg! Røyskatt har et poeng, ugle. Vel, jeg har ofte tenkt på å skaffe meg en make, men jeg har ikke funnet den rette ugle. Du mener at alle uglene du har møtt snudde omgående fløg vekk det forteste deg vann? Nei, jeg... Det er på ingen måte slik. Ikke vær lei deg, ugle. Det er bare røyskatt som skvaldrer. Nokre dyr, forstår du. Jeg har ikke et varmt hjerte og er ikke mottagelig for kjærleik. Har jeg ikke rett, høyskatt? Da du bryr deg, det gjør du. Det er ikke din feil, ugle. Du er bare skapt slik. Det er ikke din skyld at ingen vil ha en make som ikke er mottagelig for kjærleik. Hallo? Hallo der. Hallo. God morgen. Hvem er jeg? Jeg tror ikke vi har møtt hverandre. Jeg er Moses. Hvordan står det til? Jeg er Bølla. Bølla, det er jeg. Leier av gjengen, så sier jeg. Brodd, min kjære kompis. Vil du drepe han? Eller skal jeg? Jeg skal drepe han selv. Hvem er jeg? Hva sa hun? Jeg var praktfull. Hun sa at jeg var stor og sterk. Hun sa jeg var modig. Og er jeg det? Vær så snill. Ikke drep meg. Ja, jeg er god, sa jeg var, og jeg er. Det er en røy! Det er en røyskatt! En røyskatt! Juhu! Moses, hva har hendt? Rotter! Store, fele rotter! Jeg var ferdig. Han
redda meg. Vi hører du ropte om hjelp. Vi hadde kommet for sent. Ja, godt gjort, tøyskatt. Jeg trodde ikke du var så modig. Jeg er veldig modig. Han der var den minste, ikke sant? De andre var mye større. Så store som grevlinger. Større! Mykje større! Større enn grevlinger! For en helt! Jeg vil se annerledes på røyskatter etter dette. Er du i orden, tøyskatt? Ja. Mange takk. Helten min! Boms! Han var bare der. Det siste jeg hadde ventet. En røyskatt. Kvakar! Det er i orden. Han er ikke her. Vi har ingen sjanse her, gutter. Ikke med et slik skrekkelig røyskattregene. Vær stille alle sammen. Det kommer noe. Hva gjør jeg nå? Det var helt forferdelig. Røyskatt har selvsagt rett. Jeg har ingen make. Sikkert veldig festlig. Joho, ugle. Og hva vil du? Jeg ville bare si, jeg tykker jeg var fæle mot eget dag tidlig. Jeg har fått nok. Jeg reiser flyg til nye jaktmarker. Jeg har enda til, ikke si det til noen. Tenkt å finne meg en make? Det visste jeg ikke. Jeg prøvde å fortelle det i dag tidlig, men ingen hørte etter. Jeg har et varmt hjerte, forstår du? Helt sikkert. Farvel. Farvel, ugle. Farvel. Røyskatt. Røyskatt! Røyskatt! Er du... Jeg er Grabb. Aldri har jeg hørt maken til bråk. Jeg ber om årsak. Jeg ropte på maken min. Der er du, tøyskatt! Lagen, forstått. Tramper jeg på dykk. Jeg liker ikke røyskatter. Verst for deg, må jeg si. Jeg liker ikke all den støyen de lager. Røyskatter er en pest og en plage. Dette er min park. Ikke noe bråk, ingen plager. Best for dykk om jeg ikke ser dykk igjen. Faktisk, så skal kona mi ha unger. Flere røyskatter! Du må vite det, ja. Brysomme skapninger, røyskatter. Ja. Jeg er kveld. Det er jeg også. Nei. Det er navnet mitt kveld. Svær. Passende, må jeg si. Folkens! Det er vår i lufta, ser jeg! Ja. Og er det ikke sesong for å ete padderkveld? Ikke særlig vennlig, gamle venn.
hva med eiden? Snøfter til oss, tramper på oss. Noe må gjøres. Vi kan ikke noe for at vi bråker. Vi er røyskatter. Du kan ikke la et slikt monster ta over parken. Du må greie opp, mann rev. Jep. Hva vil du gjøre? Jep. Røyskatt, tøyskatt, tøy nå stille. Men tøy stille. Hør på deg selv. Det er dykker egen feil. Jeg har aldri hørt hver eleven. Det er ikke rart at Grab var sint på dykk. Forstår du? Men rev, har du ikke tenkt å gjøre noe? Jeg er lei for å si det, men jeg held med Grab. Men han sa... Han var bare irritert. Jeg er ikke lite irritert på dykk, jeg heller. Nei, nå har jeg fått mer enn nok. Jeg vil slett ikke være her og bli trampa i hel. Ikke i min tilstand. Røyskatt, hvor skal du? Vekk fra hjorteparken! Vent på meg! For alltid! For alltid? Men røyskatt, ungene hennes da, her i hjorteparken vil de være verne av eiden. Utanfor parken er det ingen som kan hjelpe deg. Røyskatt! Ikke vær redd, de kommer at. Senest i morgen tidlig. Jeg er ikke så sikker. Å, skynd deg, tøyskatt! Jeg skal finne en sted å bo der de vesle ungene mine kan ståke og bråke så mye de bare vil! Men hvar? Kom igjen! Du, din dumme røyskatt, du er virkelig... Vet du hva du gjør? Reiser for hjorteparken. Hva med ungene du venter da? Gjør det du har fått beskjed om. Bli med meg og tøy still! Det er Røyskatten og maken hans. De er vekk. Vekk. Ja. Vekk. Vekk. Hvem er jeg? For et lykketreff. Mine vakre langhala skapninger. Nå er hele denne vakre hjorteparken vår. Din, min og dine. Hvem er jeg? Hahaha.